Hallo, og velkommen til en spesialepisode av Kanskje jeg gjennomfører. I dag skal vi spille uklippa. Satser på å spille cirka en halvtimes tid i dag. I dag skal vi prøve oss på Gilbert's Egg. Et norskutviklet spill, nok en gang, ifra nydelige Hyper Games. Dette ble jeg tilsendt av Hyper, og tusen hjertelig takk for det. Jeg spiller dette her da på datamaskin, også kalt PC. Er egentlig ute på Apple, på iPhone, på App Store, og på Android, på Google Play Store. Så sjekk gjerne spillet ut her. Jeg tror det koster en 22 kroner, hvis jeg ikke husker helt gærent. Vi skal nå finne ut i dag om det er verdt eller ikke. Nok prat, la oss spille. Det måtte vi ikke gjøre sånn, det var sånn vi skulle gjøre det. Der ja, spill. Her vil Gilbert gå ut, tror jeg. Oi. Det er skummel mamma. Opp i et egg. Hvis jeg ikke husker historien helt feil, så er det vel det at vår godeste protagonist er allergisk mot egg, tror jeg. Ok. Ui! Ok. Ok, så vi bruker musa for å hoppe, og A og eller nå. Oi, gud, og der er vi i gang. Ok, så vi snur retning med A og D. Det er kult, det. Ok. Jeg får veldig sånn assosiasjoner til Spewer med en eneste gang av Edmund McMillan. Det får jeg med en eneste gang. Hva skal vi gjøre her da? Skal vi fylle opp med spy? Ok, kult. Da vi tar gullegga. Så gullegga skal vi da, ok. Det er 3 gullegg per level. Og skal vi plukke opp gullmynter eller barer, ser det ut som? Ja. Jeg bommet på bare en hittil, det er ikke dårlig. Det er ikke dårlig. Liker Super Mario-looken de har på levelene hittil. Det er tøft. Hvordan skal jeg nå den da? Hvordan når jeg deg? Skal vi se, det ser ikke ut som jeg har noe tid på meg heller. Det synes jeg er godt. Det er fint å se. Og vi har gullegget. Sweet. Yes, som nevnt så er dette et norskutviklet spill. Laget blant annet av en veldig dyktig spilldesigner, kjent som Kristoffer, eller Chrisiet, som han så fint kaller seg, på tweets og sånn. Veldig dyktig spilldesigner. Vunnet NM Gameplay over meg mange ganger. Mange ganger. Eit, der har vi 3 gullegg. Kult. Ballonger! Sprekker masse ballonger. Åja. Kult. Løp, Gilbert! Løp! Og vi har 3 stjerner. Nice. 0154. Sånn som jeg så glemte jeg en sånn gullbar, tror jeg. Det er ikke så gærent. Abstrakt parkour. Alright. Jeg vet ikke om vi skal gidde å gå inn for å håpe å si, ta alt. Alt av collectibles og sånn. Da kommer det til å ta litt lang tid. Oi! Han var fin. Det er favorittkarakteren min hittil. Det er veldig sånn der... Skal jeg ha det? Sånn der... awkward lyddesign. De instrumentene her er sånn. Det er veldig... awkward. Er det noe godt ord for awkward, må du tro? Finnes det? Jeg tror ikke det finnes det. Det er veldig kule kontrollere. Det er jo sånn superenkelt, sånn som alle mobilspill burde være, men som dessverre ikke er. Funker kjempebra. Veldig forståelige, og kan på en måte ikke misforstås på noe vis.
Jeg likte også veldig godt at i begynnelsen så ble det veldig nøye forklart hvordan kontrollene funket. Uten å være in your face. Nå skal jeg komme opp her. Jeg ville ha den der da. Sånn ja. Åja. Leap of faith, brother. Leap of faith. Jeg ser et fuglereir. Hvordan kommer vi oss til fuglereiret? Fuglereir! Oi! Ok, så fuglereir betyr ekstra level. Da må vi klare det innen tida. Skal jeg dø? Skal ikke dø. Klarte det! Det var også litt sånn Super Meat Boy-esk. Fin spesiell ting, kom til ekstra level. Det er kult. Jeg tror ikke jeg bommet på en sånn gullbar hittil i det levelet her. Har jeg det? Fikk jeg beskjed om det? Hei! Tre gullegg. Kult. Fikk jeg beskjed om det på slutten av forrige level? Skal vi se om jeg får det nå. 75 gullbarer. Jeg vil gjerne se det der litt mer da. Kan jeg ikke få den infoen der litt mer? Jeg får sett den i så kort tid. Ja, vi trykker neste. Godt nok, godt nok. Se opp for edderkopphøner. Å spy eller ikke spy. Det er det som er spørsmålet. Ja, det er full det. Det er også veldig mange sånne små skjulte ting her. Det er ansikter i alt. Sånn som han der. Han er jo... Jeg får litt dårlig samvittighet for å kaste opp på en som har mistet et øye og skjelver. Det er ikke meningen. Oi! Var det vårt første checkpoint? Eller... Tolka jeg det feil? Åh, ekstra level. Jeg har også hørt noen rykter om at det er boss fights i det spillet her. Som, ja, jeg kjenner trekk litt på smilebåten med å tenke på det. Hvordan de har løst bossfighter i det spillet her, det remains to be seen. Åh, faen. Åh, der døde vi for første gang. Måtte skje det jo. Må vi ta den her på nytt da? Det må vi, vet du. Fair enough, fair enough. Det blir mange karate gull her, eller? Ah ja, den vil at jeg skal hoppe på den. Så klart. Jeg så det nå. Det er bare jeg som er litt tregg. Her ser jeg, vet du. Kan ikke gjemme deg for meg, vet du. Done and done. Oi. Done and done, som jeg skulle si. Altså, hvor... Åh, nei! Hvor allergisk er egentlig han der Gilbert mot egg? Altså... Jeg liker ikke spillet fordi det er urealistisk. Det er urealistisk portrettering av allergi. Det hater jeg. Det er det verste jeg vet. Fuck it! Må også... Ok, se da. Ok. 3 av 3. 70 av 50. 70 av 50 egg. Nei, av... 70 av 50 gullbarer. Kan jeg ikke trykke på den og se da? Jeg vil gjerne se. Jeg vil gjerne se... hvor mange jeg samlet. Ja, vel nå. Kanskje jeg kan gå tilbake og se. Men kan jeg være så snill og få... Altså, betyr 3 stjerner bare at jeg har fått maks? Men jeg har jo ikke fått maks på alle.
Så kriteriet for å få 3 stjerner er ikke maks da, med andre ord. Fair enough. Synes også det er litt kult at du i begynnelsen av levelet får en liten oppfriskning i kontrollene. Det gjør det hele veldig mye enklere. Det er det ikke alle spill som gjør. 1, 2, puzzle, done. Se på de beina der! Det er charmerende da. Det er jævlig charmerende. Det er det. Ok, så her må vi ta 1, 2, 3, 4. Og gul egg fikk vi. Nice. Det er pøls. Det er pøssel, så jeg. Hva skjer hvis jeg går ned her, da? Da dør jeg. Oi, da blir jeg rød i trynet og kaster opp. Ok, ja. Fett. Spa. Løper vi sånn. Der, vet du. Og så løper vi sånn. Sånn. Her har jeg en følelse det er noe gjemt, altså. Ja, det er det, vet du. Nok en gang. Spiller så enere, Kristoffer. Lurer ikke med, ass. Lurer ikke med, ass. Ikke søren! Er den oppi her også? Vil du komme seg opp hit? Nei, det gjør jeg ikke. Æsj, han svømmer i sin eget spy. Altså, ok, jeg trekker litt tilbake enn jeg sa. Jeg tror ikke nødvendigvis det er det at all oppkastet kommer av allergien. Jeg tror heller det at alt det oppkastet som kom etter det initielle oppkastet er på grunn av oppkastet. Det tror jeg kan være grunn. Så jeg trekker tilbake min ytring angående urealiteten rundt oppkast. Jeg kan bare stå her da. Åh, det var akkurat. Men skulle jeg fått gullegg av det? Eller? Skulle kanskje ikke det? Kan jeg dø og så prøve det på nytt? Fordi fikk ikke jeg gullegg ved å gjøre det der tidligere? Skal bare dø med vilje. Sånn, ja. Få blemmer og kaste opp. Det er meningen med livet, det. Her var det tomt igjen. Ja. Da går vi videre. Vi åker mot høyre. Knuser høna. Henter gull. Knus høna every day. Oi, den her er faktisk litt hard. Oi. Ok. Den her var tøff. Jeg er veldig glad for at det ikke er tid på de der. Da det hadde vært... Det hadde vært leit. Åh, det var en ting jeg måtte gjøre. Jeg tolket som det bare var en sånn ekstra greie. Hva så? Jeg får ikke se huet på den der. Åh, Gud. Kom igjen. Du rekker det. Ja da. I'm a hero. Men den der skal jeg jo ha. Nei, å Gud! Å Gud, kom igjen, den rekker du! Fy søren, har du sett på maken? Rått, rått, sier jeg det. Oi, det var noe oppi der da. Var det bare sola, eller? Så ikke. Så ikke. Brandon Bang! Blir det 3 stjerner? Blir det 3 stjerner? Dæven steike blir det 3 stjerner. Da blir det en perfect run dette her. Jeg tror, jeg har den feelingen at hver gang jeg sier at dette her skal være en sånn, om det er liksom 100% run eller full stjernerun eller hva det nå enn vi kaller det,
avhengig av spillet. Det varer i cirka to leveler etter jeg har ytret den setningen. Så vi skal se om det samme skjer nå. Bang, bang. Oi. Åh, oh, nei! Ufta. Jeg ble drept av høna. Ah, sånn er trykkfølsom, ja. Okay. Det kul musikk også. Ah, kult! Det der føles godt. Dritfett. Oi! Jeg fant en usynlig... Er det meningen? Oi! Har jeg finnet en usynlig... Hæ? Hva i all verden var det? Fant jeg noe jeg ikke skulle finne nå, eller hva? Oi! Der er det noe skjult! Ok. Jeg er, det må jeg nevne, jeg er aldri den personen som finner skjulte ting i spill, skjønner du? Så dette er jo faktisk litt spennende. Åh, nei! Ok, så oppå der. Snu, hopp. Wow! Oi! Hva var det? Åh, han var bli! Åh, han var bli! Åh, hva bli det var? Lur på hva det var jeg fant nå, ja. Kult var det, i hvert fall. Kult var det. Ikke enda, da. Åh! UFO-høne. Jeg liker også at alt går av seg selv. Det må jo nevnes, når jeg spiller det her nå, så er det ikke sånn at jeg må trykke fremover. Jeg trykker i en retning, og da løper han i den retningen, helt til han finner noe han ikke kan løpe på mer. Sånn som der. Og det funker jævlig bra, altså. Det funker jæklig bra. Jeg vet også den der magnetismen som de der har, den er digg. Den er digg. Den føles rettferdig. Wow! Men her så jeg noe som ikke... Se der, ja. Kommer ikke unna meg, vet du. Takk, Egg, for at dere får meg til å føle meg smart. Det er... viktig... en vanskelig ting å få til. I hvert fall når det kommer til meg, sier. Åh, ja da. Gull. Oi! Ok, nå begynner spillet å bli jævlig tøft. Dette er jo dritkult. Åh, nei! Jeg døde. Der, ja. Åh, herregud. Det var nesten et uheld. Ah! James Bond i den der Casino Royale-filmen, den parkour-filmen, kan gå og legge seg. Dette er ingenting i forhold. Uff da. Slår ikke feil. Slår ikke feil. Jeg vil jo ha alle da. Jeg er jo en slu jævel. Så jeg får de der bare ved å... Ok. Da blir det jo betydelig lettere, da. Jeg trodde... Faen! Hyper Games, der har laget et morsomt spill. Through and through. Som en tid på fransk, faen! Et vanskelig spill, men et morsomt spill. Jeg
ser, det er, åh, det er noe oppi der også, vet du. Ikke tro at jeg ikke ser det. Jeg ser hver eneste bevegelse du har. Hvordan skal denne... Men den kommer jo alltid til å komme for sent. Sier Mathis i det han ser at... FAU! Det er så close. Jeg er jo så close. Sånn den der. Sånn, jeg trykker jo tilbake igjen fordi jeg vil safe meg. Men det skjer jo alltid stikk motsatte. Jeg dør. Jeg dør. Og jeg dør. Ok, så de to i midten på den lange der, de går av seg selv. Å, fy faen, det var nesten så jeg gjorde det igjen, det. Men det hjelper jo ikke, jeg må jo... Der gikk det, vet du! Det var ikke meningen jeg skulle ta dem engang, jeg nå. Jeg skal bare flytte meg, jeg nå. Men her, vet du. Her har vi gullegg. Ja da! Ikke dø på den. Var det noe... Nei, ikke noe ned på her, nå. Å, oi! Her har vi boss fight, jo. Er det mora mi? Er det mora mi? Oi! Ok. Ok, jeg skal slå den... Romp! Oi! Ok. Kom hit, da. Det er liksom den bossen i Teenage Mutant Ninja Turtles, det. Og der var vi i mål, vet du. Men var det mora mi? Var ikke det hun fra introen? Som jeg tolket som min mor? Eller kanskje stemor da, siden... Grepa takk. Eller stemora, siden hun var ond. Og som alle vet, så er jo alle stemødre onde, uten unntak. Det er jo... Common knowledge, det er ikke det. Med klissete spy kan du holde deg fast til... ...vegger, tror jeg det stod. Det er litt for rask loading til at jeg klarer å lese hva det står. Oi! Nemen! Oi, klissete spy. Trykk og hold for å sitte fast på vegger. Ok. Ah, håret forandret seg. Ah. Hvis jeg slipper nå, så dropper den, ok. Hei, men det er jo handy da. Det er jo kjempehandy. Alright, cool. Men litt nye mekanikker for... Au, der var det sager. De så ikke jeg. Så er det bare å holde seg på her nå da. Sånn. Oi. Nei! Oi! Skli ned. Nei! Nei, men kom igjen da. Og hopp! Sånn, ja. Goodie, goodie. Du så ond ut. Er du det? Åh, jeg må skal... Åh, det er smart. Det er smart. Oi! Det er nesten som en sånn... Det er en tur... Hæ? Åh, kan jeg holde meg fast i taket? Det har jeg ikke sett før nå. Ja, den er jeg ikke helt inne igjen da. Men ok. Og så venstre. Kan jeg gjøre sånn da? Hopp! Hopp! Oi! Jager den meg liksom? Er det? You ain't got it. Nei! Jeg skulle hoppe opp på den.
Oi, se her, ja. Har han en puck I kjeften? Eller, jeg kan ikke kjeften hans, nei. Men jeg skjønner ikke hva jeg gjør for å aktivere de der. Fordi det kom samme type animasjon som gjorde når jeg fant den hemmelige veien. Men jeg skjønner ikke hva den betyr. Det jo noe bak der, det ikke det? Jo. Det ser ut som det skal være noe bak der. And it's our job to find out, baby. L. Så fast sånn. Og så dropper vi oss ned, da. Sånn! Ta gullet. Ta gullet. Oi! Oi, nei. Smart. Han skjøt egg. Make it perfect then. Men du får ikke leve I min verden. Eda! Sweet. Jeg har ikke opplevd at man kan bli klemt ihjel enda. Faktisk. Off da. Det gikk ikke bra. Det gjorde det betydelig vanskeligere, den her... Den her... holde seg på veggen-greia. Fuck. Ok, så her må vi... Nei! Kom igjen da, please. Nei! Helvete, kom igjen da! Ok, der. Og så slipper vi oss ned. Så her må vi hoppe. Så vi klamrer oss til undersiden da, av isblokket, det det? Og det må vi gjøre cirka nå. Der, ja. Der ble jeg klemt ihjel for første gang. Det går an å bli klemt ihjel. Check. Nei. Ok, det var litt søtt da. Det blir født kyllinger. Jeg var jo litt søtt da. Det nesten litt dårlig så vidt etter det. Bare nesten da. Fordi, for å sitere mamma, Mathis, bare et videospill. Eller mamma sa egentlig, det du må huske at det bare en film, det sa til alt. For så vidt. Uansett hva, du kommer til å drepe meg. Uansett hva det var, så sa Mathis, du må huske at det bare en film da. Som litt sånn der søtt, eller kleint, eller hva det enn, hvilket ord du velger å bruke på det. Jeg bruker det samme argumentet til, jeg håper å si om meg selv, eller jeg bruker det argumentet til andre selv. Når de tar ting litt for seriøst, så det sånn, nei, men husk at det bare film. Husk at det bare film. Uff da. Jeg var bro. Jeg var bro. Hør den. Nei. Ja da, det gikk, vet du. Oi. Ok, det var den. Nei. Det gikk den. Nei, jeg skal fortsatt være oppe her. Ikke på den. Skal jeg på den siden? Nei, skal jeg ikke. Jeg skal på... Kommer jeg med dette? Ja da! Nei, det gjør jeg ikke. Det var sånn det var da. Nei! Ja. Jeg skal bare glide dit over, jeg. Jeg vil ikke komme bort til deg. Bra. Fordi jeg vil ha gullet. Jeg vil ha gullet, sier jeg. Jeg vil ha gullet. Nei, jeg vil ikke. Kan jeg få... Kom. Nei! Men, kan jeg få den ved å hoppe opp? Åja! Det var ikke vanskelig, nei. Det typisk meg også, da.
Skal gjøre ting så vanskelig som det går an. Det er skikkelig god flow også. Det føles veldig bra å spille det. Det er det som er så... digg. Sykt kult. Sykt kult. 2020. Men, vet du hva? Da... Faen. 2 av 3 stjerner. Nei, det kan vi ikke ha nå. Det jeg egentlig skulle si nå var at nå tar vi kvelden, men det kan vi ikke gjøre. Kan ikke avslutte den gjennomføringen. Nei, det var ikke gjennomføringen. Kan ikke avslutte før man får 3 stjerner. Det går ikke an. Det går ikke an. Yeah. Må jo ha mer enn 2 stjerner. Det må vi ha. Skal vi se. Er det noe mer her i toppen? Det ser ikke sånn ut. Vi klamrer oss til den. Hopper til veggen. Ok, så nå må vi se etter alt av gul. Fordi jeg lurer på kanskje tida har noe å si. Jeg har ikke sett at det har stått noe sted. At tida skal ha noe å si på scoren din. Men det er jo muligheter for at det har noe å si. Det er det definitivt. Det pleier å ha noen ting å si i spill. Så. Da snur vi. Der ja. Så det hadde jo ikke overrasket meg. Det hadde vi ikke. Men eller noe, det var vel... Nei, det får jeg ikke prøve etter meg. Det var ikke noe sånn skjult greie her. Ja. Hvis jeg husker riktig så var det bare en gullbar vi fikk uansett. Så det er jo ikke... Det er ikke noe krise. Det er ikke noe krise. Der vil han, ja. Ondskapen der. Pokker. Og så løper vi. Nei! Come on. Skal ha 3 stjerner, altså. Det skjer ikke at jeg avslutter det her før jeg har fått 3 stjerner. Altså, det burde jo ikke være så vanskelig. Men jeg hadde veldig rett, da. Ok, den drepte jeg, den. Det var så kult som jeg drepte den, men... men jeg hadde jo helt rett, hadde jeg ikke det? Det var jo det jeg sa. Men en gang jeg sier setningen, ja, men dette skal ikke være noe problem å gjøre klare. Da klarer jeg det ikke. Da klarer jeg det ikke. Nei, det må jeg ha, det må jeg ha. Eller var det kanskje fordi jeg ikke... Fordi jeg ikke fanget alle gullegga. Fordi jeg tror ikke jeg fanget alle gullegga her, hør jeg det? Jeg tror jeg manglet én. Nei, hallo, kom igjen. Jeg tror jeg manglet 1 gullegg, hvis jeg ikke husker gærent. Vi klamrer oss fast, og beveger oss videre, sånn ja. Da har vi sånn en igjen. Sånn en igjen. Don't care about your shit, chicken. Åh, nesten. Vi tar en ny go. Der, vet du. Charmerende stil på det spillet. Der! Nei, den så jeg ikke. Den så jeg faktisk ikke. Come on. Unfair. Jeg må henge her imens da. Jeg glemmer at jeg kan henge meg fast. Nei. Veldig catchy musikk over i spillet. Men, Mattis! Etternavn. Sånn, ja. Ok, og så klamrer du deg til isknoppen på høyre side. Og hopper hele... Ikke det, nei. Åh, det var flaks det. Her har vi ekstra bane, vet du. Ok. Det var ikke noe problem. Og så hopper vi hit. Ikke noe problem. Ikke noe problem, herregud. Oi,
Ok, så her må vi... Åh, Gud. Reker den der, da? Ja, da! Og her hopper vi sånn, ja. Husk at du skal ned igjen, fordi du skal... Der! Nei, den tok jeg i sted. Jeg så et gullegg der, men den tok jeg vel også i forrige gjennomføring, gjorde jeg ikke det? Åh, Gud av meg. Nå var det vanskelig. Nå var det vanskelig her. Du beveger deg til han. Han. Og der. Og så er det bare å bevege seg opp og bobla. Der var det ingenting å klamre seg på. Ok. Nå skal du klamre deg fast til. Klamre deg fast. Hopp til neste. Hopp. Der, ja. Ok. 3 gullegg, 67 gullklumper, er lik... Ja da! 3 motherfucking stars. Sweet. Da føler jeg at jeg har fått en, et godt innblikk i Gilberts eggverden. Vi kom til level 7 på svimlende 37 minutter og 30 sekunder. Veldig underholdende spill, veldig lett å komme inn i, veldig lett å håndtere. Stilen er kjempepen og veldig charmerende. Litt sånn der kvalm, men det er sikkert på grunn av oppkastet, går jeg ut ifra. Kjøpte i, hold på å si, den nærmeste spillbutikk, det gjør du ikke. Flipp opp mobilen din, eller smartphonen din, eller tabletten din. Last ned spillet for en billig penge, og støtt god norsk spillutvikling. Dette innlegget ble ikke sponset av Hyper Games. Det ble det seriøst ikke. Men jeg ble tilsendt spillet. Så tusen hjertelig takk for det, Hyper Games. Jeg skal definitivt kjøpe dette her på min mobil, og spille det videre, og kanskje ferdig der. Da sier jeg takk for nå. Håper dere koser dere med en uklippa utgave av Kanskje jeg gjennomfører, uklippa nummer 2. Og så håper jeg dere har en fin gaminguke videre. Ha det bra! Da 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 da